Til helga er det klart for deg jeg bruker på å kalle for vårens vakreste eventyr, nemlig Grand Prix og oppkjøringa til Eurovision 2024. Starter med første delfinale på lørdagen som kommer, og jeg har nullstilt meg fra tidligere år. I fjor så var jeg fornøyd. Året før så boykottet jeg, for da var det SRS Subwoofer som var med, så da boykottet jeg alt som hadde med Eurovision å gjøre. I fjor var jeg fornøyd, for da var det hun der Alessandra, som var Alessandra Mele, som var med for Norge. Hun likte jeg godt, og nå er jeg klar for en ny runde med både gode og dårlige låter, for å si det sånn. Alle låter er jo sløppig nå, lagt ut på Spotify. Så jeg hørte jo om låta til den første delfinalen som er nå på lørdagen, og der merker jeg meg tre favoritter. Ene, det er Margaret Berger. Andre, det er hun som kaller seg Myra, eller eventuelt Myra. Og den tredje, det er den rockegruppa som kaller seg Godtminister. De tre låta likte jeg omtrent like godt, alle tre. Kanskje Margaret Berger og Godtminister var litt foran hun der Myra, da. Myra-låten, den var litt sånn tradisjonell for meg. Litt for tradisjonell, kanskje, til at den ville gjøre noe bra i Eurovision. Så jeg har litt mer sansen før av Margaret Berger og Godtminister, da. Jeg synes jeg har truffet bra med programledere for norske delfinalene gongen. Fredrik Solvang, han er veldig utradisjonell i Grand Prix, men han liker godt som programleder på debatten, så jeg håper han gjør en god figur på Grand Prix også. Jeg gleder meg til å se han i et helt annet konsept enn den har vært på før. Og Marion Ravn, hun liker utgangspunktet. Det skal bli godt å se henne i noe annet enn i Maskorama. For i Maskorama, det synes jeg bare er fjaset og sånn overivrig, liksom. Så det skal bli moro å se henne i Grand Prix. For utgangspunktet så liker jeg Marion Ravn godt, men jeg synes at i Maskorama, som jeg synes er et tragisk konsept i seg selv, så synes jeg hun bare har vært slitsom. Men nå er det Grand Prix som gjelder, og der synes jeg har truffet et bra par med Fredrik Solvang og Marion Ravn, altså. Jeg skal høre gjennom låta før en og en delfinale fremover. Altså, nå har jeg hørt gjennom låta til den første delfinalen på Spotify. Når den delfinalen er over, så uka som kommer etter helgen, da hører jeg gjennom låta til den andre delfinalen, kun dom. Og når andre delfinalen er undergjort, da hører jeg om låta til tredje delfinalen og så videre. Så jeg hører bare om seks, og så det er vel seks låter som er med i hver delfinale. Så hører jeg bare om seks og seks låter hver uke. Og ja, så får vi se hvordan det går til slutt, om det blir noen låter lik som vinner eller ikke. Hvis det blir rene mislik sterkt, så er det mulig å boykotte rett. Jeg har hørt én låt til denne første delfinalen som jeg synes var litt sånn slitsom. Det var den som var med seg rosakledde damen, og så var det rosakledde damen, og så var det en robot. Og så var det noen veldig sånne rappe-party-sekvenser der i refrengen, noe som vi ikke likte så godt. For jeg har ikke sansen for sånne partylåter, sånne moderne partylåter, jeg byr meg skikkelig imot. Og det gjorde liksom det rappepartiet på den låten også, hvis den vinner. Så da ligger det an til en boykott for min del, og da jeg leser noe, jeg så en overskrift på en nettavis her, at den låten antageligvis var favoritt å vinne. Så hvis den skulle vinne hele greia, da ligger det en liten boykott i lufta for meg, men jeg får høre og se hvor dårlig den egentlig er. Jeg har bare hørt den en gang på Spotify, jeg skal gi den en sjanse til når jeg får se den på TV-en. Men hvis den er like slitsom som den var på Spotify, så er den en sånn låt som kan gjøre at jeg boykotter Eurovision hvis den sangen skulle vinne hele Grand Prix da. Hvis Norge deltar da med en låt som ikke kan fordra, da får jeg veldig sånn bismak når jeg skal se på Eurovision-finalen. Det har jeg ikke lyst til å gjøre, for denne Eurovision-finalen varer en 3-4 timer. Og det tar ganske mye tid, bruker mye av tiden min på å se Eurovision-finalen. Så jeg skal virkelig like den norske låten for at jeg gidder å se på finalen. For når det gjelder Eurovision, så heier jeg kun på Norge. Og hvis jeg ikke ser noen grunn til å heie på Norge, så ser jeg heller ikke noen grunn til å se på Eurovision. Såpass nasjonalist er jeg altså, så det har jeg vært i senere året. Så jeg har vært veldig selektiv når det gjelder Grand Prix og Eurovision. Men jeg gleder meg like mye hvert år. Gleder meg til å høre låta, se hvordan det går og vare meg, plukke ut mine egne favoritter og slike ting. Når vi kommer til finalen, og da er det veldig om å gjøre at en av låtene lik vinner. Hvis en låte ikke lik vinner,
Da har da liksom hele Eurovision-sesongen ødelagt for meg, for jeg tror ikke jeg gidder å følge med noe mer. Så det er litt sånn, kanskje litt barnslig, men jeg er veldig selektiv på det området, veldig sånn stas. Hvis jeg skal se opp Eurovision, så skal jeg stå 100% innenfor det norske bidraget. Og det kan jo være andre låter som er bra, som fortjener å vinne Eurovision, men når det gjelder Eurovision, så er jeg veldig nasjonalist. Og at Norge skal vinne, så sant jeg liker den norske låten selv. Og det er derfor jeg ikke gidder å se på hvis jeg ikke liker den norske låten, for da har ikke den... Da ønsker de at den skal vinne, og da vil jeg etter se på. For da er hele moro ødelagt for min del, for moroa med Eurovision, det er liksom å heie fram Norge og være Norges patriot. Men skal jeg være Norges patriot, så må jeg kunne like å stå inne for den låten som Norge har med da. Så det blir spennende å se. Men hvis den låten jeg prater på med hun rosa kledde med når roboten skulle vinne, da ligger det en boykott i lufta, men jeg skal ikke si det 100% andre. Og jeg har jo kun hørt om 6 første låter, det er at flere delfinaler som ikke har hørt låta på, så kan være flere låter som er dårligere enn den. Så det kan godt hende andre låt som ikke håper skal vinne. Og så kan det være flere låter jeg virkelig, virkelig, virkelig håper skal vinne. Så i første delfinalen nå, så er det Margrethe Berger og Godtminister som jeg synes er ordentlig. Pluss hun der i Myra, og da er det vel slik at jeg er litt i tvil om hvem jeg skal ha fylt av Margrethe og Godtminister, som er liksom jævngode i mine ører. Men uansett så kommer hun Myra på en tredjeplass. Og de 3 andre låter jeg ikke har nevnt, de synes jeg ikke noe om, så de håper ikke går videre. Så har jeg sagt litt av mine tanker innenfor Melodi Grand Prix 2023. Nei, 2024 mener jeg. Og jeg skal prøve å lage videoer rett etter i etterkant av hver delfinale og si litt om meningen min rundt delfinale, hvem hva jeg synes noen som har gått videre og sånne ting. Jeg skal prøve å gjøre slik jeg gjorde med Farmen i høst, at det kommer ukentlige oppdateringer med her på YouTube med etter at delfinale har gått på lufta. For det er litt moro for meg å kunne gjøre da. Så ønsker jeg alle en god Grand Prix på lørdag. Håper mange til skal se, og så kan det hende vi møtes her etter lørdagen for en ny liten sånn oppsummering av den delfinalen.